Ja, Håvard, du har samlet landets traktorselgere til kurs denne uka. Det har vi gjort. Vi har samlet selgere fra hele landet til kurs her på Herremyr gård. Vi kjører kurs hele uka der vi har delt opp landet i tre. Vi har også fått med oss en ekspert fra Klas som er med og også introduserer selgere for ulike modeller. Og som også forteller dem litt om hvordan skal vi presentere en Klas-traktor best mulig for en kunde. Hva er bakgrunnen for å avholde sånne kurs? Nei, bakgrunnen er jo at vi ønsker å formidle produktet vårt på en best mulig måte, sånn at kunden får et godt inntrykk av hva dette produktet innebærer. Altså, hva er en Klas-traktor, og hva er våre fordeler opp mot konkurrenter? Og i løpet av året så har det jo kommet til en del nye forhandlere, så det ser lyst ut med tanke på utviklingen. Det ser veldig lyst ut, og det er jo kjempemorsomt. Her nå har vi jo samlet alle, både nye og mer erfarne selgere i Norwegian Agro-systemet, til å samles, møtes og prate, og bli kjent med hverandre. Og veldig positiv vibe, får vi si, rundt dette opplegget som vi har her. Og for dem som ikke husker det, så ble Klas-traktor kåret til best i test i fjor. Hvilken modell var det vi snakker om da? Da prater vi om 440. Klas Arion 440. Og det er jo klart, det var jo kjempeartig at uavhengige journalister fant den traktoren såpass attraktiv. Og noen av argumentene var jo komfortnivå og betjening, hvilket jo er av de momenter som vi også framhever som spesielt unike egenskaper ved en Klas-traktor. Og noe av det nå selgere lærer seg å formidle på en best mulig måte. Så hva tenker du om fremtiden? For fremtiden så tenker jeg at Klas-traktor er på tur opp. Og vi ser nå med den styrkingen som skjer i Norwegian Agro og i Klas Traktor, den satsingen som Klas gjør på traktorsiden, den betyr at det kan bare gå oppover. Så jeg ser lyst på fremtiden, og jeg tror vi kommer til å se mye flere traktorer, Klas Traktor i Norge fremover.